Avfallshåndtering Siden 2010 gjelder nye avfallsdefinisjoner i forurensningsloven. Det innebærer at kommunene har ansvaret for husholdningsavfallet, men fritas for plikten til å samle inn avfall fra næringslivet. Ved næringseiendommer hvor det produseres både husholdnings- og næringsavfall, forutsettes det at næringsavfallet oppbevares og lagres atskilt og hentes av egne renovatører. Avfallshåndtering er en fellesbetegnelse for håndtering av avfall, gjenvinning og utslipp. Avfall i restaurant- og matfagene består for det meste av matavfall. Matavfallet samles i egne beholdere og skal oppbevares slik at det ikke er til skade for mennesker og miljø. Matavfall sendes til kompostering ved kommunale eller egne komposteringsanlegg. Oppsamlet fett, for eksempel fra frityr, samles og sendes som avfall til ombruk eller destruering. Annet avfall, som papir, papp, glass, plast og metall, samles inn og sorteres til ombruk, materialgjenvinning eller destruksjon. Avløpsvann fra sanitæranlegg, oppvask og sluk og noe utslipp av mikrokutting av matavfall gjennom avløpssystemet betraktes ikke som avfall, i henhold til forurensningsloven. Fett i avløpsvannet, derimot, skal skilles ut gjennom egne fetteavskillere. Rutiner for avfallshåndtering skal bidra til å redusere avfallsmengde, forurensning, brannfare og skader på personer og utstyr. Bedriftene i restaurant- og matfagene skal sortere avfallet og har leveringsavtaler med godkjente mottakere. Brannfarlig avfall legges i brannsikre beholdere med selvlukkende lokk. Spesialavfall lagres forsvarlig og ikke sammen med annet avfall. De aller fleste kommunene har skriftlige krav, som avfallsplaner, som bedriftene må følge. Krav settes også av Mattilsynet lokalt og den kommunale plan- og bygningsavdelingen. Fylket er også involvert ved miljøvernavdelingen hos Fylkesmannen. Det er våre kunder og gjester, markedet og ikke minst vi selv som bestemmer reduksjonen av avfallsmengden og bruken av alternative, miljøvennlige produkter. Mange bedrifter forsøker å redusere avfallsmengden ved å erstatte diverse artikler med mer miljøvennlige produkter. Bedriften har oversikt over utslipp både på og utenfor bedriftens område. Det vurderes jevnlig hvordan eventuelle utslipp kan reduseres. Bedriftene vurderer også kostnader og rutiner ved slike utslipp. Utover de kravene som settes fra myndighetene, er det dere selv som avgjør hva dere kan gjøre for å få redusert avfallet. Dere kan for eksempel gjøre innkjøp av råvarer med mindre eller annen emballasje, i løsvekt eller bulk, med enkel plastemballasje i stedet for hermetikkboks, i større innpakninger, og så dere er med på å bestemme hvor mye bedriften vil satse på å bli oppfattet som miljøvennlig, og hvor mye bedriften vil spare eller tjene på å gjøre et skikkelig arbeid med å ta vare på naturen.